Resten av landet skal også få feire kongeparet, hvis en vil det, men de må vente til sommeren. 18. juni legger kongeparet ut på reise. De begynner i Tromsø, har med seg kongeskipet, og så reiser de ned langs kysten, skal stoppe i Bodø og i Trondheim. Der skal de være 23. juni, der det skal være stort jubileumsfeiring for signinga med gudstjeneste i Nidarosdomen, som seg hører og bør. Og så fortsetter de til Bergen, til Stavanger og til Kristiansand på den reisa. Så sånn sett så skal hele landet da få besøk, i hvert fall kysten få besøk av kongeparet og delta på feiringa. Og så kommer det til å skje andre ting også utover i år for å markere 25-årsjubileet. Så dette her er jo starten, og så blir det mer når det blir litt heitere i lufta. Ja. Parallelt med at du står på universitetsplassen, så ser vi nå garden marsjere nærmest forbi deg, Kristi Marie, opp mot slottet. Det er et folkehav som har møtt frem for å både se dem og selvfølgelig være med og feire dette 25-årsjubileet. I dag har det altså vært en offisiell feiring, men Kristi Marie, det hele startet fredag, og det har også skjedd ting for kongeparet i går. Kan du si litt om hva kongefamilien har gjort siden fredag, og hvordan de har feiret dette? Det begynte fredag, som du sier, med gratulasjonsdeputasjoner til slottet. Da tok kongeparet imot det offisielle Norge igjen, og deres gratulasjoner. Så ble det åpnet gratulasjonsprotokoll, og en hel rekke folk møtte opp og signerte den. Og som seg hører og bør for et moderne kongepar, de blir også gratulert på nettet, så det er en digital protokoll som kan signeres. I går så var det utgangspunktet ganske, skjedde det egentlig ikke noe, men familien er jo samlet i denne anledningen, og de var samlet på Skaugum til festmiddag i går kveld. Og det ble jo lagt ut i går kveld bildet av hele familien med svenske kongeparet og den danske dronningen på. Så der var alle til stede, utenom Marius Borg Høyby, har jeg forstått, og det har blitt bemerket. Men han er jo 19 år og en del av familien, men også en del av en annen familie, så at han ikke var til stede på stedbeste foreldres feiring i går kveld, har vel en sånn forklaring. Og så i går var jo også søskenbarna til kronprins Haakon, barnebarna til kong Olav, samlet på Skaugum til samtale og minning av bestefaren sin. Det er samtale som publikum kan få ta del i på NRK1 senere i kveld. Men det er altså i dag det viktigste har skjedd, med minnegudstjeneste og vinterfest på Slottsplassen. Det er 3 dager til ende på sett og vis. Ja, helt frem til konserten starter inne i aulaen, så er det også show som vi nå både ser og hører godt bak deg, Kristi Marie, for alle da som har møtt frem. Si litt om hva som skjer inne i aulaen. Det er altså en festforestilling til ære for kongeparet, men hvem skal spille og hva skjer? Ja, jeg kjenner ikke alle detaljer om det. Jeg vet at Espen Berene Kolm og en skådespiller som jeg ikke husker navnet på akkurat nå, skal være programleder. Og så skal det være artister som skal synge, og det blir all sang. Det blir nok kongesangen, vil jeg tro. Programmet kjenner ikke jeg i detalj, men det skal begynne 16:00, og alt blir sendt på NRK1 senere kveld. Ja, det er vel inngangen ved slottet her, så hvor folk står og venter på at kongen og dronningen skal komme ut. De skal altså gå fra slottet, fra slottsplassen, ned Karl Johan, hilse på folket på sin vei ned til universitetsplassen, hvor de skal gå da opp den røde løper selvfølgelig, inn til aulaen, og hvor det da venter dem en festforestilling.
utstilling arrangert og gitt til dem da, av regjeringen I anledning deres 25 år på tronen. Og som vi kan se av bildene, et fantastisk flott folkehav som har møtt frem for å hylle dem og feire dem på denne dagen. Det var jo nettopp det de ønsket da de skulle feire sine 25 år ved tronen. Det har vært nydelig vintervær, nærmest postkortstemning tidligere I dag fra Slottsplassen og Universitetsplassen. Det har vært skilek for små og store, og hvor kongefamilien har prøvd både det ene og det andre innenfor disse grenene. De gikk rundt en times tid på Slottsplassen og hilste på folk tidligere I dag. Før de da gikk inn til en lunsj på slottet, og nå de altså snart straks på vei ut igjen. Vi skal til deg igjen, vi Kristi Marie, som står og venter på kongeparet med mange, mange andre. Ja, til universitetets aula kommer nå familien til kongeparet. Familien til familien Haraldsen har akkurat gått inn inn I aulaen. Det kommer Erling Lorentzen, Håkon Lorentzen og Erna Solberg tar imot dem. Og rett bak ser vi nå den svenske kongeparet komme. Så nå det de aller viktigste gjestene, bortsett fra kongefamilien selv, som kommer til aulaen. Det jo det svenske kongeparet som vi ser her. Dronning Silvia I pels som med blå lilla hatt og kong Carl Gustav som nå helser på Erna Solberg. I det kongeparet går ut hovedport og folk der oppe jubler og vinker. Kongeparet skal altså gå ned Slottsbakken og ned til aulaen. Dronning Margrethe helser nå på Erna Solberg og går inn til festforestillingen. Ja, og mens du... Det bare to andre kongehus som... Ja, og mens du står og tar dem imot nede på Universitetsplassen, Kristi Marie, så ser vi akkurat nå bilder av kongen og dronningen og kronprinsfamilien som du sa gikk ut hovedporten på slottet og akkurat nå går ned Slottsbakken og vinker og hilser på alle fremmøtte. Det norske flagg, ryggsekker, og hilsninger, klapping og ja, det vel nærmest hurrarop til kongefamilien som nå på vei ned Slottsbakken til aulaen og denne festforestillingen som de skal overvære der nede. Jeg har en sånn pålevang før. Så vidt bak der så ser vi kronprinsfamilien, kronprins Håkon med prinsesse Ingrid Alexandra og prins Sverre Magnus. Ja, Arne Strand, vi snakket om det. Det nesten 17. mai og Holmenkollsøndagen på en dag. Dette... Ja, det det til fulle. Jeg tror ikke det har skjedd noen gang at kongeparet har gått fra slottet og nedover Karl Johans gate. Når de åpner Stortinget hvert år, så kjører jo alltid bil. Så dette et enestående øyeblikk. Et historisk, ja. Historisk, det blir I hvert fall et historisk. Ja. Nå skal de ha gått bak kisten da, kong Olav. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Det gjorde de helt sikkert, for den ble kjørt ut fra slottet, ja. Ja. Men I sånn sammenheng som dette ja. Så det enestående. Noe nytt, ja. Det en fantastisk stemning som møter dem da, når de går. Det må jo være en opplevelse for dem.
Det klart det det, og vi må jo være veldig fornøyd med dette arrangementet. Det har vært en suksess fra start helt nå gå mot slutten. Været har klaffet, alt har klaffet, og vi kunne ikke fått en bedre dag, tror jeg. Vi hører det ropes hurra, og det viftes med norske flagg. Oi, det er glatt her, ja. Det passer seg. Det er jo et stykke å gå da, fra slottet ned til universitetets aula. Ja. Nå skal altså da alle de andre gjestene være på plass i aulaen. Og det er jo da selvfølgelig hovedgjestene de venter på, og som nå på vei ned Slottsplassen og Slottsbakken for å hilse på alle de fremmøtte, som de jo tidligere i dag også var ute og hilste på, da i en litt annen setting, med ski på bena og litt mer sportslig antrukket. Ja. Og dronningen gikk jo selv på ski. Ja, det gjorde hun sammen med kronprinsfamilien, som vi også ser bak der, så vi kronprinsesse Mette Marit, som også er med selvfølgelig på denne spaserturen ned til aulaen. Her ser vi bildet tatt da ifra nærmere universitetsplassen opp mot slottsplassen. Her ser vi følge komme gående nedover. Det er jo noen vakter der, men det er jo ikke påtagende med... Nei, tvert imot. Det er denne neddempete vaktholdet som er det vi skal bemerke, synes jeg. Ikke det at det er noen politifolk innimellom. Hadde dette vært i for eksempel USA, at en president hadde kommet gående ned på Pennsylvania Avenue, så hadde nok oppbudet av sikkerhetsfolk vært helt annerledes enn det vi ser her. Det må vi jo kunne si er en... Styrke ved vårt demokrati, det er ingen tvil om det. Jeg synes dette er understreket veldig godt, det vi har snakket om før, nemlig at her ser vi en folkekonge i et folkestyre. I et folkehav. I et folkehav. Ja. Og her ser vi jo da at de slutter seg opp om dem og følger dem nedover da på denne spaserturen ned til aulaen og universitetsplassen. Ser ut som prinsesse Sverre Magnus synes det var blitt litt kjølig han også. Ja, det må jo absolutt være kaldt å gå nå. Det er godt kledd da. Ja, og inne i aulaen så venter det dem altså en festforestilling, blant annet kringkastingsorkestret og flere musikalske innslag. Og det skal vist også være videoinnslag fra historiske øyeblikk gjennom deres 25 år da på tronen. Dette markerer jo siste dagen med feiring i dag, den offisielle biten. Akkurat denne helgen selvfølgelig, men som nevnt tidligere, så blir det jo ytterligere feiring selvfølgelig nærmere sommeren og da over hele landet. Og alt blir sendt direkte nå her på kanalen. Ja, det gjør det. Så får vi et gjensyn med høydepunktene fra dagen i dag, fra klokken 18 til 19 også. Godt driv nedover nå. Ja, godt, absolutt. Jeg ser nærbilder av de kongelige. Det
Ja, Kristi Marie, nå runder de snart opp mot den røde løperen. Er alt klart nå for mottagelsen? Her er absolutt alt klart. Publikum står med sine lykte kvekte. Erna Solberg står klar. Det står to klar til å blåse i lur når de kommer opp den røde løper og tar imot dem på den måten. Så på universitetsplassen så er alt klart til å ta imot kongeparet. Og det er jo et stykke for dem å gå ned på denne måten, og kanskje spesielt kong Harald, som ikke er så god til beins. Han har dronninga å støtte seg til også i dag, men spesielt viktig når han ikke går så godt som han har gjort i tidligere år. Nå svinger de inn på plassen her og blir tekne imot av folk. Thank you.